Pedersen. Er det her party? Er det her party? Hæ? Det er ikke party, men det blir party. Hva er det som feires? Har du blitt kåret i månedens medarbeider? Har du solgt en neve muttere mer enn nummer to på lista? Nei, det er Lisbeth som skal ha noen veninner på besøk. Ok, jeg bare lurer på hva slags konsept det er du har gående her. Det er ikke noe konsept. Oh. De skal drikke kava og skravle, og så skal de skråle og le skjengrene utover kvelden. Celine kjenner en som har en kusine som var gift med naboen til sjefsutvikleren i Pontiac. Borti statene, hvis du har hørt om det. Staten har hørt om. Ja. I 2001 så skulle Pontiac lage verdens mest allsidige bil. Ikke sant? Det skulle være litt SUV, litt stasjonsvogn, litt personbil, litt sportsbil, litt av alt. Ja, det er lurt. Det er ikke lurt. Det er det dummeste du kan gjøre. Henger du med her, Pedersen? Jeg henger med. Ja. Litt av alt. Det blir bare grøt, det. Sier du det, ja. Hva med Swiss Army Knife? Det er jo litt av alt. Det er tannpirker, det er sag, fil, saks. Det er ikke litt av alt. Det er et konsept. Det er alt mulig verktøy. Ja. Paul Friedman. Paul Friedman er... sjefsutvikleren i Pontiac. Ja, nettopp. Vet du hvor han er nå, Pedersen? Horten. Moss. Mellom Horten og Moss. På ferja, Bastøferja. Nei. Nei. Han er i en busk. I statene, han bor i en busk. Bor inne i en busk? Ja, han er lett å få øye på, for han har rød boblejakke på seg. Så står han inne i busken, utstyrt med en lang rake, og krafser til seg overkjørte smågnagere, som han slenger på grillen. Så han har grill? Han har grill, Pedersen. Men det er også alt han har. Da rabla for han etter at Pontiac gikk konkurs. Sier du det, ja? Ja. Skjønner du hva det er jeg prøver å si her, Pedersen? Ja... Gjør vel det, eller gjør jeg det? Null konsept, Pedersen. Tenk litt på det. Se på det som en gave fra meg til deg. Ja, tusen takk. Velbekomme. Så da skylder du meg en, da? Absolutt. Og vet du hva? Jeg lurer på om jeg casher inn den med en gang, for at på tirsdag så har jeg satt opp til å ta med to kanne kaffe på foreldremøte på skolen. Så da ordner du det? Nei, det gjør jeg ikke. Jo, du gjør det. Nei. Jo. Takk skal du ha. Men skaff et konsept.